Så nå skal vi få se dyrehagen. This is the moment you've waited for. You've been searching in the dark, your sweat soaking through the floor. And buried in your bones, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. It's fire, it's freedom, it's fully open. It's a picture in the pulpit and your blind devotion. There's something. Stiller med nivå på dansene sine, det er liksom, det er Strandheim, og Nesheim prøver å leve opp til det. Men nå har de to internatene fått seg en sterk konkurrent med sjøheimdansen, nesten sikkert. Absolutt, jeg kjenner på det, altså. Det er ikke sjøheim! Det er en bare 06 generelt. Ja, egentlig. Nei, men det er flott det. Nei, virkelig rått. Jeg er virkelig spent, egentlig. På hva dere har å si. Lisbeth, er du imponert? Jeg er veldig imponert. Men jeg er ikke overrasket, for dette er jo god jentene min. Det er jo alle de jentene jeg ga tekster på vitnemålet. Så jeg er ikke imponert. Det er multitalent hele gjengen. Så jeg er ikke imponert i det hele tatt. Imponert jeg. Ikke overrasket meg. Ja, jeg vil si meg imponert. Det er veldig bra at vi tar med tradisjonen videre.
Men det jo godt de mange da. Stakkars Henrikke hang jo ikke litt med en gang. Så det var jo, det var godt. Jeg synes det var veldig kult. Og så var det noen sånn t-skjorter sånn som lyste. Og da synes jeg var grådig imponerende. Imponerende. Imponerende.